Å hamne utenfor i arbeidslivet kan være både frustrerende og vanskelig. Arbeidstrening inn på tunet gir en god start for de som ønsker å komme inn i arbeidslivet. Enten du er på rehabilitering, arbeidsavklaring, arbeidstrening eller på jakt etter varig tilrettelagt arbeid. Arbeidsoppgavene varierer fra gard til gard, sommer og vinter. Dyra og omgivelsene på gården er uansett avhengige av mennesker som arbeider der. Både dyr, naturlandskap, bygninger og maskiner trenger stell, ettersyn og vedlikehold. Dette gir praktiske og meningsfulle oppgaver som kan tilpasses hver enkelt, alt etter behov og utgangspunkt. En blir en del av et trygt og sosialt fellesskap. Der noen gjerne vil jobbe med folk og hjelpe til i andre grupper på gården, trenger andre mer ro i lag med dyr og en-til-en-arbeid. Det er viktig for oss at alle får kjenne på både mestring og ansvar, uansett forutsetninger. Det å jobbe i lag med andre mot et felles mål for fremtiden er både inspirerende og interessant. Ikke minst er det motiverende å jobbe med noe som gir resultat. Og samtidig vite at arbeidet er nødvendig og viktig for at gårdsdriften skal gå rundt.